sånn fotoboks. Kan ikke du, kom, vi litt spontane. Ja. Vi bare tar, ja. Så du har noe spist etterpå? Ja, vi spist etterpå. Ja. Litt sånn kreative. Kom da. Nå blir det artig. Gjør noe nytt. Oi! Det faktisk en skjerm, ja. Se og se. Oi, sorry. Se, da. Sorry. Ja. Ok. Så jeg bare holder sånn, da. Så kan du betale med kort, faktisk. Ja, så greit. Å, fy søren, håret mitt er skikkelig rufsatt. 100 kroner, faktisk. Det var fint. Det var jo litt, ja. Du ser, jeg tar bildet med gul knapp, godkjenn med grønn. Du valgte bildet lages angre med rød knapp. Ja. Ja, så vi får mange muligheter, da. Vi får tatt mange, men vi får bare ett. Nei, får vi ikke tatt fire forskjellige? Vi får fire bilder, men... Vi får fire bilder. Ja, ok. Ja. Vi får så mange muligheter vi vil. Ja. Jeg begynner sånn. Ok, du klar? Skal du se den seriøs ut? Klar? Ja. Ferdig! Mm. Trygt, da.